alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, og i dag så har vi en litt morsom video til dere. Pia og jeg ser jo mye på YouTube, og en av de kanalene jeg følger som jeg synes er veldig morsom er My Virgin Kitchen. Han som driver den, han heter Barry, og en av de seriene han har er at han tester forskjellige sånn kitchen gadgets, som han kaller det. Ting som liksom skal gjøre jobben din på kjøkkenet litt lettere. Om det er lettere eller bare mer oppvask, det gjenstår å se. Vi ble litt inspirert, og vi gikk på eBay og Wish og sjekket om vi kunne finne litt morsomme ting som vi kunne teste ut. Og jammen fant vi ikke det. Til en veldig billig penge, og det gjør ikke noe det. I denne videoen her så skal jeg teste 5 forskjellige gadgets som vi er vel ganske enige begge to at vi tror ikke vi kommer til å trenge dem sånn sett, men det er morsomt å ha prøvd. Det første er en tomato slicer, som det så fint heter. Det her er et redskap som da tydeligvis skal holde tomaten fast mens du deler den opp. Sikkert veldig kjekt å ha. Så har vi en garlic chopper, som da er et lite redskap som hjelper deg med å kutte opp hvitløk. Den er jeg veldig spent på, fordi er det noe jeg hater, så er det å finhakke hvitløk, for det synes jeg tar alt for lang tid. Så har vi en sånn en garlic peeler, eller en sånn rull som du kan putte hvitløken inn i, som da tydeligvis skal gjøre det lettere å skrelle. Det er vi spent på å se om fungerer. Så har vi en paprika corer, eller en utskraper, eller hva jeg skal kalle det for noe. I hvert fall sånn som skal hjelpe deg å ta bort midten av paprikaen, sånn at du bare kan dele den opp etterpå. Og helt til slutt så har vi da et redskap som skal hjelpe deg å skille eggeplommer fra eggevitter. Det finnes jo utallige måter å gjøre på, men veldig, veldig kjekt med sikkert et eget redskap til det. Hvis vi finner linkene til noe av det vi prøver i denne videoen her, så kommer vi selvfølgelig til å linke det under. Det første vi skal prøve er den her. Funker den ikke tomater, så kanskje vi kan bruke den som hårbørste. Hvem vet? Ellers så kan vi bruke den som salattang. Ja, salattang. Ok. Da har jeg tomaten min her. Så skal tydeligvis de her skal liksom ned for å støtte. Så legger vi tomaten inni der. Og hele poenget med det redskapet her er jo da at man skal få tynne skiver av tomaten. Så da klemmer vi sammen. Så skjærer man nedover. Følger man da de sporene som er i gaffelen her. Ok, ja, tomatene er i veldig fine skiver, og ja, men kunne jeg ikke klart det her bare med kniv? Jo, det kunne jeg. Morsommere kanskje å gjøre denne her, men om den er veldig nødvendig, det vet jeg ikke. Pia påpekte nettopp noe. Det ble mindre søl, og det er jammen meg sant. Fordi når jeg vanligvis har skjært tomater, så er det tomatjus utover hele. Føla mi er nesten rein. Så ja, den er nødvendig. Hvis du har lyst på mer søl. Mindre søl, selvfølgelig. Ja, ja. Da legger vi den i skuffen. Den er kjekk å ha. Så er det tid for denne hvitløksskrelleren. Det man gjør da, er at man putter hvitløksfeddet inni her. Jeg pleier egentlig bare å bruke en kniv, og så legge blad opp og så slå på, men tydeligvis er det her mye bedre. Så skal man da tydeligvis rulle rundt sånn. Jeg kjenner at det skjer noe inni her. Nå kommer skrillet! Den er jo, altså... Det er helt, fordi at når man slår på med kniv, så sprekker det jo gjerne og sånn. Ok, da går den her i skuffen nå. Greit. Bare vær sånn. Så er det tid for vår lille garlic chopper. Og skulle ikke forundre meg om denne ender i skuffen den heller. Nå har jeg et ganske stort hvitløksfedde her, men vi prøver å se hvordan den funker. Så da legger vi den opp på sånn, og så bare... Åh, jeg kommer til å ødelegge den ut. Jeg skal være sta! Nei, men tror du ikke det rullet meg i det funket da?
Nå følger alt sammen med her. Hvis jeg nå tar en kniv, så kan jeg bare skrape det bort herfra. Det kan kanskje lønne seg å enten dele opp hvitløksfeddet så ikke det er så stort, eller i hvert fall bruke mindre. Men det funket jo. Ok. Men det er en finhaka hvitløk i hvert fall. Det er også en sånn her, som du drar opp for å få med deg det som eventuelt blir trøkket innimellom. Noe annet morsomt jeg så var det at under her så sitter en ekstra rist hvis du skal tydeligvis kutte opp hvitløk i strimler. Så kan du bare bytte den liksom grå delen her. And that's fun! Rett i skuffen! Det neste vi nå skal jobbe med er de her. Det her er da sånn til å, ikke hule ut, men å ta ut liksom den grønne delen av paprikaen. Jeg antar at det her er for paprika. Det her tror jeg er for chili og sånn. Nå har jo ikke jeg valgt den største paprikaen. Men jeg tror det går greit, for jeg tror den her blir for... Den blir for liten, ja. Så da går vi for den. Så det jeg gjør nå er at jeg prøver å se om jeg kan presse den litt inn sånn, og så døtter vi den ned. Ned. Neimen! Det var det. Det var det som tyr sånn. Ok, greit. Fordi hvis jeg nå liksom deler den da, så er det ikke mye igjen inni den paprikaen som jeg må ta bort. Så, i skuffen. Den siste gadgeten vi skal prøve er den eggseparator-tingen, og nå har jo alt annet funket, så hvorfor ikke den her? Da har jeg et egg som jeg nå knekker opp i min bulle her. Å, heisann. Det egget her hadde en stor plomme, synes jeg. Så jeg tenkte jeg skulle bare plukke opp plomma og putte den oppi der. Det vi gjør er at vi klemmer inn på den her sånn at vi lager et trykk. Og så putter vi den over eggeplomma, og så slipper vi. Og så bare lar vi eggevitten renne av. Renn av! I don't want to poke the yolk. Artig uttrykk. Ok, sånn. Og da, for å få den ut igjen, så bare klemmer vi der. Neimen. Ok, den her funket veldig bra. Konseptet er jo helt genialt å bruke den her. Det som er at jeg har sett utallige videoer både på YouTube og Facebook og sånne ting, hvor folk bruker en vanlig plastikkflaske. Så jeg har tenkt å sjekke om det går nå, fordi at hvis det går med en vanlig plastikkflaske, så kan man jo like godt bare bruke en tomflaske i stedet for noe man må kjøpe. Så det her blir jo spennende å se om det fungerer. Da bare klemmer vi inn flaska, putter den på plomma, og slipper. Nei! Altså, godt mulig at det funker, men... Godt mulig det går, selv om ikke jeg fikk det til, men da bruker jeg heller den her. For å være helt ærlig, prøv sånn at den er fin og rosa. Så konklusjonen i dagens video er at alt går i skuffen, og vi nå har enda mindre plass på kjøkkenet, fordi vi digger sånne gadget-ting som er sikkert helt ubrukelig. Men, tusen takk for at dere så på. Hvis dere har prøvd noen av de her, så fortell meg hva dere syns, eller hvis du syns en av de her så spennende ut, så fortell meg hvilken du syns var spennende. Vi har nok kitchen gadgets til en video til, men vet du om noen vi bør prøve, så legg igjen en kommentar under her og fortell meg om den, så kanskje vi kan teste ut den nå. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!